Hallo, hallo, og velkommen til deres 12. leksjon i Java og Java-programmering her, fru Dell. I denne leksjonen, som jeg nevnte i leksjon 11, så skal vi snakke om en do-while-løkke, som er litt annerledes enn hva en while-løkke. Så, ja. Ja, sikkert så vil jo kveldigvis da vits å ha de to da. Men uansett, denne koden kommer til å bli litt lik koden i leksjon 11, så dere får, som i forrige leksjon, bare følg med, og så skal jeg prøve å forklare underveis hva det forskjellige gjør, og på slutten skal jeg prøve så godt jeg kan og forklare fordelene og ulempene med de her to løkkene da, og hva som skiller det av litt mer bestemt da. Så i denne leksjonen så skal vi også lese litt input fra brukeren, så vi oppretter en scanner som tar input. Vi oppretter også en string, den kaller bare for ans, som er forkortelse for answer, og sette den lik bare en tom tekststreng. Til slutt så oppretter vi en boolean som vi kaller for exit, og sette den lik false, akkurat samme som i forrige leksjon. Det vi gjorde i forrige leksjon, det var å her skrive ønsker du å hoppe over løkken, og ga brukeren et valg om å hoppe over og skrive yes eller no, da han indikerte med y og n. Det skal vi ikke gjøre her, fordi at en do-while-løkke, den kan ikke hoppes over på samme måte. Og grunnen til det kommer her. Først skal jeg bare skrive. Eller, hva skal jeg si? Hvis dere husker i en while-løkke, så skriver jeg den her, og så kriteriet, sånn som det her. Og så lenge det kriteriet her var oppfylt, så fortsetter den løkken, eller det som var inne i den koden som var inne i den kroppen her, den fortsetter å gå. Men en do-while-løkke skiller seg fra det, for at en do-while-løkke sin kropp, eller hva man skal si, skrives på denne måten. While gjør bare som forrige video, og skriv utropstegn exit. Altså mens exit er false. Og det her betyr i praksis da, er at siden kode utføres sekvensielt, så vil den kodebiten som står, eller den koden som står inne i løkkekroppen, innenfor de to bartekrøllene her, den vil alltid bli utført en gang. Og det er fordi at kriteriet ikke sjekkes før på slutten av løkka. Mens i while-løkke så sjekkes den øverst. Og dermed fungerer også i while-løkke litt sånn som if-setning. Men ta det med en klype salt. Det er store forskjeller mellom en if-setning og en while-løkke. Så, og bruksområdet til det her kontra en while-løkke er at en while-løkke kan kanskje brukes for mer automatiserte prosesser som kanskje ikke krever brukerinput. Det er kanskje mer egnet til det, rett og slett. Mens en do-while-løkke brukes kanskje hvis en bruker, for eksempel, eller en bruker blir tvinget til å angi en gyldig input, rett og slett. Og det kan vi bare... veldig dumt og teit eksempel, men det kan vi bare rett og slett simulere her med å skrive system.out.println, og i den så ber vi brukeren om å skrive Per. Enkelt og greit. Og så oppretter vi, nei, vi skal ikke opprette noe, vi skal skrive answer equals scanner.next line, sånn som det der. Og her ber vi da altså brukeren å skrive Per. Skriv Per. Eller exit kan vi skrive her, for å være snill mann. Og det her er jo kanskje typisk med hvis du får et pop-up-vindu hvor du blir bedt om å angi en e-postadresse. Og en e-postadresse skal alltid inneholde en krøllalfa. Så da vil kanskje kriteriet til en sånn do-while-løkke i den sammenhengen, altså skrive inn en e-postadresse. Og da vil kriteriet være at den teksten som brukeren printet inn skal være en sånn og sånn struktur på, og skal garantert inneholde en krøllalfa og dot, altså et domene, .no, .com og så videre. Men i dette tilfellet så ber vi altså brukeren om å skrive Per da. Så hvis answer.equals Per, så kan vi da, vi skriver kompakte løkker her, så derfor bare exit equals true, else if ans.equals
equals exit. Exit equals true. Og til slutt en else. Så setter vi system.out.println. Skriv Per. Ikke. Og så gjør vi sånn som det her. Og så bare printer vi tilbake det som brukeren rett og slett skrev. Sånn som det her. Så her kommer det å skrive Per. Ikke altså. Hva enn du nå skrev inn det. Og så på slutten her så kan vi bare gi brukeren tilbakemelding på en måte. På om han var flink eller ikke. For eksempel bekrefte e-postadresse kunne det vært her da, i et reelt sammenheng da. Du skrev bla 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 bla, trykk OK for å godkjenne. Så if ans.equals Per på nytt her da. Dette skulle han ikke fått opp hvis han trykte exit, som da i den virkelige verden kanskje kunne blitt sett på som cancel eller noe sånt da. System.out.println. Og så bare flott. Du skrev Per. Så enkelt er det, rett og slett. Ja, da tror jeg bare vi tar og kompilerer og kjører det her, og så skal jeg prøve å forklare litt mer, hvis det fortsatt er litt uklart. Javak, leksjon 12. Ingen feilmeldinger. Leksjon 12. Sånn sånn der. Skriv Per, eller exit. Ok, og så skriver vi nei. Skriv Per, ikke nei. Skriv Per eller exit. Og så skriver vi fortsatt nei. Og du ser at her slo, jeg skulle kanskje ha sagt det helt til å begynne med det, men her slo, altså han gikk rett inn i løkkekroppen. Han kunne, du har ikke mulighet til å kunne hoppe over det her, rett og slett. Så her skriver jeg da exit, for eksempel. Og den går rett ut. Det ville, som sagt, i den virkelige verden kanskje vært på like linje med å trykke cancel i en sånn pop-up-box eller i registrering på en nettside eller noe sånt da. Eller avbryte. Så det er så pent det på norsk. Men hvis nå kjører programmet på nytt. Java leksjon 12. Og som en gang er jeg flink ut. Jeg skriver Per. Flott, du skrev Per. Og her kunne da, som sagt, i den virkelige verden kommet en ny pop-up-box eller bekreftelsesvindu da, og bare bekrefte opplysninger, for eksempel. Og det indikerer på at opplysningene eller svaret du angiver var i rett format, vennligst bekreftig. Og det er jo god skikk, eller hva man skal si da. Så, bare for å recap, altså do while, da skal det som står i løkkekroppen utføres en gang uansett. En while-løkke kan hoppes over helt fra starten av, og fungere med glupes alt, litt som en if-setning da. Så håper dere ser forskjellene, og kanskje ikke enda ser bruksområdene, men det er plenty av bruksområder, og de har forskjellige bruksverdier da, de her to løkkene. I neste video skal vi se på noe som heter for en for-løkke. Og det, ja, det er litt annerledes løkke, litt mer komplisert kanskje. Men jeg tror vi skal komme oss igjen, det er helt greit. Så takk for meg, og så ses vi i leksjon 13.